å konkurrere og drive på sånn sett der. Det er jo min drøm, rett og slett. Å kunne gjøre det når jeg bikker 48, det synes jeg er helt suverent. I 94, da startet de opp et landslag her i Norge i baseball, og det var jeg så heldig for å være med på. Så jeg var på laget der frem til 2001, når jeg krasjet på motorsykkelen. Og så fikk jeg meg et par års opphold med rehabilitering før jeg begynte med langrenn. Du slapp jo tenke så mye i forhold til tidligere, når jeg spilte, var på lagsport for eksempel, så da ble du jo dratt med av laget i forhold til økter og alt dette greiene her. Så du ble mye mer selvstendig når du driver på med langrenn. Så det er jo egentlig hovedforskjellen, at jeg har drivet på med to forskjellige idretter. Så, men om mangler en fot eller ikke, det er ikke så stor forskjell egentlig. Det er bare måten en utfører idretten på. En tirsdag. Kjempefint vær. Jeg ville skulle på jobbe på ettermiddag, og så skulle jeg en liten kjøretur bare for oss å kose meg litt og få utnyttet dagen på en god måte før jeg skulle på jobb. Og så når jeg ligger i ene svingen, så bare slipper bak hjulet. Og så sklir jeg bort gjennom, så av en eller annen grunn så har jeg fått hjulet tak igjen. Så reiser faktisk sykkelen seg opp igjen. Og da er jeg jo på full fart mot utevernet. Og da har jeg en sjanse, enten kjører jeg ut til vann og så bare gå over, eller så kan jeg legge ned sykkelen og gi på litt annen gass for å prøve å brekke den gjennom svingen. Og det var det siste jeg prøvde på, men da la jeg ned sykkelen igjen og ga på, så bare slapp den. Og da husker jeg satt opp på sykkelen, og så tenkte jeg at nå er det ikke mer jeg kan gjøre, så lukte jeg øynene, og så lot det stå til. En del av rehabiliteringen så var jeg jo på Carter-senteret. Og på grunn av at jeg hadde vært der, så ble jeg kalt inn til, eller fikk en invitasjon til Ridderrennet i sånn ny skadegruppe. Så reiste jeg opp der, og så fikk jeg, du hadde jo med meg i den gå-protesten min, men jeg kunne jo knapt stå på beina, for jeg ødela jo begge beina, som sagt. Så da klarte jeg ikke å stå og gå på ski, men da fikk jeg låne inn kjelker opp, og så begynte jeg å stake rundt. Så da jeg sette Anne Ragnhild Kroken, så jobbet Skiforbundet, så vi kava rundt der. Så da spurte hun om at jeg var interessert i å være med dem på en sånn sommersamling, bare for å se hva dette her var for noe. Og da var jeg kjapt med å si yes. Den seieren som henger høyest, det er den i Kanti-Mansjinsk. For det var russerne som har alltid vært mine hardeste konkurrenter. Og det var ikke få ganger at det var kun russere i sprintfinalene med meg. Så jeg har knivet masse med oss, og da får jeg ta dem på deres hjemmebane. Det smakte godt, altså. Ja, den største overgangen å gå fra sittende til stående, det var jo at det er jo ikke flere folk som gjør det. Og det finnes ikke noen proteser som er utviklet for å gå på ski. Nei, det er vel ikke så mange som har rett tro på dette her, og det skjønner jeg jo egentlig veldig godt. Og jeg har jo ledd av det mange ganger når jeg kom på første trening etter jeg hadde reist meg opp. Da har vi fått en ny trener, Bjørn. Han møter en utøver som omtrent ikke kan... det var Bambi, altså. Jeg hadde en fot som ikke gikk an å finne balansen på. Jeg hadde null styring, og der kommer det en kar som skal overta et paralandslag. At folk ikke hadde tro på meg, det skjønner jeg veldig godt. Men heldigvis var jeg i Trysil, og der hadde jeg en snowboardprotese. Så da bygde jeg om snowboardprotesen til skiprotese, og det har faktisk fungert overraskende bra. Så nå har jeg, du kan si at jeg har nesten startet på nytt igjen i forhold til å... For nå er det jo helt andre innstillinger og muligheter med den foten der enn jeg hadde på den andre. Trygve Toskedal Larsen fra Karmøy, Avaldsnes. Er 29. Skal jeg være ærlig, eller? Det er jo ingen som vet om dette her, vet du.